Jeg heter Arve. Jeg ser på TV for å se om det er noen som sier neger. Det heter ikke det. Det heter afroamerikaner. Hvis noen sier neger på TV, så sender jeg inn et ferdig utfylt klagebrev. Det er så respektløst å si neger på TV. Men det er ikke bare på TV at folk tråkker i salaten og sier neger i beste sendetid. Det skjer overalt. Det kan skje på radioen, for eksempel. Og da har vi kona mi som sitter der og passer på det. Turi. Og Turi har etter hvert blitt en racer på å følge med på alt negerpratet på ettermediet. Ja, i starten så var Turi ganske skeptisk, men etter hvert så har hun blitt bitt av negerbasill, hun også. Ikke sant, Turi? Du har blitt bitt av en neger. En negerbasill. Ja, jeg syns det er gøy, Arve. Ja. Her inne bor Oskar, sønnen vår. Han går gjennom alle norske aviser hver dag. Har det vært noen negerskriverier i avisen i dag, Oskar? Foreløpig lite i avisen, men jeg gir meg ikke, pappa. Jeg jakter på negere til jeg finner dem. Hva gjør du hvis du finner en neger? Da utløser jeg negeralarmen. Det er riktig. Er det negeralarm? Nei, slapp av, mamma. Det var falsk negeralarm denne gangen. Falsk alarm. Gå ned igjen, du. Falsk negeralarm. Ok, takk skal du ha. Jeg skal bare snu. Ja, vi er en god negerbedrift. Pappa. Var det her det var negeralarm? Nei, det var falsk alarm igjen. Gå ned på middagen, du. Falsk alarm. Kan noen hjelpe meg opp? Pappa. Au. Pappa. Pappa. Han er en god sønn, Oskar. Pappa. Pappa. Her ser vi altså ferdig utfylt negerklagebrev. Det er altså dato, navn på kanal, navn på vedkommende som sa neger, og navn på negeren som blir kalt for neger. Her nede.